Hei hei folkens, og velkommen til ny video her på min kanal. Det er sykt lenge siden jeg har laget en video, fordi august så klarte å ødelegge mitt forrige kamera. Men nå har jeg fått lov til nytt, så det er jo bra, for da har jeg fått mye motivasjon til da YouTube og egentlig lage med Sitan-videoer. For jeg filmer egentlig med mobilen min, og jeg føler at folk var helt ravet, og jeg fikk bare null motivasjon til sosiale medier generelt da. Så nå blir det kvalitet på mine Instagram-bilder og hele pakka der. Og jeg skulle egentlig filme denne videoen her tidlig på dagen, men så blir det ikke noe. Først filmet en venninne. Men det er veldig greit å ha et ringlys, og da får du bedre lys når det er på kvelden. Det er egentlig kvelden nå, 2018, så det er liksom greit å ha en ringlys. Og jeg takker Gud at mine foreldre gidder å bruke penger på det utstyret jeg må ha til sosiale medier og sånt. Så det er egentlig det. Men, og i tillegg så er det lenge siden jeg har laget en helt ærlig video. Jeg sjekket i sted, for en helt ærlig video var i mai. 5 måneder siden. Sørre for det, men som sagt, jeg filmet jo junivlogget, og så ble det beslutt, og så dro jeg til Polen. Og så planer jeg å filme en helt ærlig video, men så klart følger kameraet mitt, og jeg hadde sykt null motivasjon til å filme mobilbil. Men nå sitter vi her, og så svarer på noen spørsmål. For noen dager siden så spurte jeg spørsmål fra, ja, jeg har vlogget litt her og der på noen snap-logger. Da spurte jeg på Telonym om jeg hadde hatt spørsmål, og det hadde dere. Jeg heter Alexandra Mulava på meg. Jeg skriver et sted her på skjermen, jeg heter Alec. 1913 på Telonym, så der kan du stille meg spørsmål. Jeg ser ikke hvem som skriver. Men jeg har lagt ut noen spørsmål, så jeg tenkte å svare på de som ser ikke setter. Men du kan liksom se på Telonym da, hvilke spørsmål jeg har svart på. Så det tenkte jeg å gjøre noe av de nå. Men jeg har så sett på noen notater hvilke spørsmål jeg skal ta opp i denne videoen her. Så mange lurer på om jeg er kjæreste om jeg er et forhold, om jeg liksom dekker noen, om jeg har mange spekulasjoner her litt der. Så jeg tror, for å vite på svarlyset her, så tenkte jeg vi kan starte denne videoen. Ta tommel opp, min kanal. Og det kommer flere videoer fremover nå, med bedre videoer. Ja, på søndag så kommer en vlogg der jeg snakker litt om det med motivasjon til YouTube og som har skjedd akkurat nå. Så egentlig, så jeg tenkte ikke jeg starter med første spørsmål. Let's go! Det første spørsmålet er om jeg har en del spørsmål, så det er lurt. Åh, dette blir en lang, helt ærlig video. Det første spørsmålet er, det så stilte spørsmål jeg får på TikTok, på Insta, på Snap, hva er det med vlogger på Beauty Girls eller Girls vloggen? Har du kjæreste? Og det har jeg ikke hatt. Nei, jeg har ikke kjæreste. Jeg har ikke hatt kjæreste på noen 4 måneder. Men jeg hadde en sommerflørt. Men det er ikke så bra, men vi har bare hatt noen venner. Men ja, jeg har ikke hatt kjæreste siden i juni, starten av juni, så det er nesten 5 måneder siden jeg har kjæreste. Og jeg føler tiden har gått. Men jeg føler meg veldig lykkelig uten kjæreste, for å si det sånn. Så jeg har ikke kjæreste, det skal jeg bare si rett ut. Har du dratt på date etter at du slo opp eksen din? Ja, jeg dro på 2 dates. Slutt av juni så dro jeg på date etter skolen. Ja, slutt av juni dro jeg på date. Juni, og den andre daten var vel sånn september? Det må være september. Og jeg føler den siste daten gikk veldig bra. Vi har liksom møtt en del av henne. Snakket litt, så flørtet litt, og ja. Så jeg føler den daten der, den gutten der. Ja, det er jo veldig bra. Har du kontakt med eksen din? Ja, bare en. Min forrige. Det er egentlig fordi kompisen hans, du vet kompisen hans, jeg tror ikke kjenner noe, for jeg tror ikke de vil. Kompisen hans, ikke minst kompis, broren hans, altså kompisen på eksen, broren hans. Han har jeg dratt på date før, for vi møttes vel på fest. Jeg var med noen venner. Og så spurte jeg eksen min sin kompis å komme og ville møte oss. Eller være med oss, liksom, helt dykt. Så ja, og så kom broren hans. Og da kjørte etter det, så kjørte han igjen. Og så startet han litt, det vil si jeg hadde på Facebook, og så startet vi hele, så startet vi å date litt. Vi var der før, så jeg satt meg en del, og så hadde vi vært på Snap og følte på Insta. Har du lappen? Absolutt ikke. Men noen nyheter, jeg startet på lappen. Hvis jeg startet på lappen, jeg har ikke tatt traffic av grunnkurs, så det skal jeg ta vel i slutten av november. Og fra januar så vil jeg begynne på kjøretimer, men det senere så vil jeg liksom lese meg litt. Da tar lappen til å rike kurs og sånt, fordi jeg vil bli ferdig med, eller ha lappen innen. Jeg får håpe innen sommeren, men hvis ikke så vil jeg ha innen neste år.
Det har vært litt tid. Men jeg har lappen absolutt tidligere. Men jeg jobber med saken. Hva skjer med kanalen fremover? Med kanalen fremover så er det sånn at jeg står på siden. Vi jobber med blogger, og nå står jeg og ser mer på YouTube. Jeg føler jeg har ikke prioritert YouTube så sykt mye. Jeg prioriterer mer på TikTok. TikTok burde jeg følge meg forresten, for der blir jeg aktiv. Så jeg føler at jeg må bli mer aktiv på... Eller jeg står jo aktiv her på... Jeg står liksom mer aktiv her på YouTube. Jeg kan poste med vlogger. Eller om det er kanskje Q&A. En sånn vlogg Q&A. Q&A vlog heter det. Si fra det, eller om vi gjør story times, eller Estra er favorittvideo, som kommer hver neste uke. Men da, jeg setter alltid så pris på videoer fra dere, men jeg kommer frem på kanalen min. Jeg står vlogg i hele november, som vanlig. Sånn, ja. Og fra desember så skal jeg begynne med vloggmaster. Jeg vil nok planlegge litt av vloggmasteren min da. Før man må planlegge hva man skal i løpet av desember, hva man kan vlogge om og sånne ting. Hva er det flaut du har gjort? Altså, jeg synes ikke noe flaut. Det er ikke noe flaut, men siste var noe flaut. Det var vel mai, tror jeg. April, eller mai. Nei, det var mai, så skulle jeg... Jeg vet ikke om jeg heter... Da var jeg kjæreste med en ny ex, og det var så klart at det var det flauteste jeg har gjort. Nei, det er flauteste jeg har gjort. Men det er lenge siden, men... Jeg synes ingenting er flaut i det hele tatt. Det er sjeldent jeg synes noe flaut. Føler du at du har falske venner? Nei, nå så har jeg venner som er veldig gode venner, vil jeg si. Men jeg har blitt kvitt de falske venner som jeg hadde før. Og da synes jeg at jeg har for mange falske venner. Rundt av Mali selvfølgelig. Men nå er jeg veldig... Altså, jeg tror at jeg har veldig sånn bekjent venner. Det er en del av. Men ikke falske også. Og så har jeg sånne mine beste venner. Så det er egentlig... Og mine beste venner, det er de jentene jeg ble kjent med for et år siden. Og så er det Mali. Og det er egentlig de jeg vet. Så Sofie var med også den gruppa der. Men jeg har ikke trodd at jeg var ikke venner for å si det sånn. Da blir jeg ikke bra i relasjoner. Så jeg har faktisk... Jeg tror ikke jeg har falske venner. Jeg vil ikke si jeg har falske venner. Vil du være i forhånda? Nei, ikke. Altså, jeg tror jeg tenker å være single nå, for da kan jeg liksom gjøre mitt, vil jeg si. At jeg kan gjøre liksom det jeg vil på sosiale medier. Men det datene har sagt, spurte, å, er det greit at jeg kanskje viser deg på sosiale medier? Og det synes han er greit. Men det burde jeg stå med kjæreste nå, eller stå for meg kjæreste snart. Eller i fremtiden. Så man aksepterer at jeg driver med sosiale medier, at jeg bruker mye lang tid på det. At jeg dokumenterer livet mitt da, på sosiale medier, her mest på YouTube da. Så det er egentlig det. Men jeg er ikke glad noe for akkurat nå. Men hvis det skjer, så skjer det for en gruppe. Jeg står da for noe med oss. Ja, det skal jeg. Og neste vlog, som kom på søndag, som sagt, så skal jeg fortelle litt mer om vlog med oss. Jeg sa vlog med oss. Ja, jeg skal ikke avflytte hvordan vlog med oss, hvordan jeg skal gjøre det med vlog med oss, men jeg skal fortelle dere. En vlog som kommer på søndag. Er du venn med eksen dine? Ja, det er jeg. Jeg er venn med... Mine tre ekser. Jobber du? Jobber du? Nei, jeg har ikke jobb. Og jeg har liksom tenkt liksom på, for jeg har noen fri, hvis du ikke vet det. Jeg har sagt jo noe til meg selv, altså jeg synes jeg har jobb. Men det er litt som jeg vet, jeg synes at det er dør kjedelig å trive jobbsykker på CV. Og det tar liksom, jeg prioriterer ikke den akkurat nå. Men jeg jobber akkurat ikke nå, men det jeg driver med for tiden da, det er sosiale medier og sånt, og den lappen, hold på med lappen da. Men om jeg har lyst på jobb, det er selvfølgelig jeg har lyst på det, men jeg har ikke det. Men jeg synes det er sånn, prioriterer ikke noe, og så ikke, åh, jeg skal sette meg nå, så jeg ser veldig oppsett, for det er det kjedeligste jeg vet om. Men planen min er å søke jobb inn i hvert fall, kanskje neste år, hvem vet. Og neste spørsmål, folkens, jeg synes det er så koselig, hver gang du spør meg hvordan går det med meg. Hvordan går det med deg? Det går veldig, veldig bra. Jeg er veldig perfekt i det jeg vil gjøre nå, som jeg har tatt et fri år. Det har jeg drømt lenge, og det er også litt på 100% på sosiale medier. Men nå har jeg tid til å redigere video hver dag, for det hadde jeg ikke før. Før hadde jeg hjemme en del skole. Men i fjor så hadde jeg hjemme så det var kanskje litt lettere enn sånn før da. Når jeg gikk på skole da, så syntes jeg det var veldig vanskelig å prioritere litt om YouTube sosiale medier, men nå har jeg tid til det. Og det er jeg veldig glad for. Men så generelt så har jeg veldig fine mennesker rundt meg, familie rundt meg, ja, egentlig det.
Hvor lenge har du drevet med sosiale medier? Jeg har drevet med sosiale medier siden jeg begynte i 5. klasse. Egentlig det. Så en del år. Men sånn ordentlig jeg satset på det, det må være vel i 10. klasse. Da satset jeg skikkelig på YouTube når korona begynte. Da ble jeg aktivt mye på sosiale medier mine. Men jeg begynte vel 10. klasse på ordentlig, men jeg opprettet mine sosiale medier i 5. klasse. Og jeg hadde blogg før, tenkte på det. Men den bruker jeg ikke lenger, og den har faktisk ikke slettet. Ingen vet hva jeg blogger, og ingen vet hva den heter. Men nå tenkte jeg å svare på spørsmål fra Trondheim, så svarer ja. Hvem er Amalie? For det er mange som Amalie er min beste venn, vært venninna mi. Og vi har kjent hverandre nå i 6 år, så nå november. 22. november eller noe sånt, så blir det vel 6 år, så det, vi har kjent hverandre lenge, og til den også fort. Og hva er din største drøm? Det er egentlig flytte på meg selv, kanskje satse tjene litt penger på sosiale medier, og bli mor, det er min drøm. Og få meg kjæreste vel. På meg sånn, en kjæreste som vil være sammen med meg på resten av livet, så det er det. Har du bodd i Norge hele livet, eller flyttet du dit hit som ung? Jeg flyttet til Norge nå i 2010, jeg var 5 år, så det blir 6 år i april, men vi flyttet vel starten av april, men bursdag 17. april. Jeg bodde i Polen vel helt siden jeg ble født, 5-10 på 5 år, så 5 år da. Og helt siden jeg flyttet til Norge, så har jeg bodd i Norge hele livet mitt. Og trivet jeg veldig godt med det. Hva skal du gjøre etter friåret ditt, og hva har du gjort før friåret ditt? Etter friåret så tenkte jeg å sykke på skole, begge to, på barndom. Men før friåret så gikk jeg egentlig på vanlig skole. Det var en vanlig ungdom som drev med skole, skolearbeid og hele pakka der. Vil du ta plass i kirurgi eller fysi i fremtiden? Hva tenker du om det? Jeg tenker på det, de som vil ta det, kan ta det, men jeg liker ikke, altså jeg er ikke så fan at du kan sitte egentlig på sosiale medier, men om du ikke gjentar det tusen mennesker som vil og reklamere for deg, på første. Jeg hørte at, så før så var mange ekstra beauty parties som jeg reklamerer for brun og bli, som ikke egentlig er bra, og egentlig på fillers, jeg reklamerte at de fikk en rabattkode da. Og det var jeg ikke så fan av, de synes ikke det var, ja, dere skjønner, men om jeg kommer til å ta det, nei, jeg er veldig fornøyd med å se det akkurat nå, og det føler det mange burde det. Men hvis jeg starter sånn plastisk kirurgi, så er det på mine helsegrunner. Hva sa foreldrene dine når du forklarte at du sluttet fri år? Selvfølgelig var det skeptisk, men så forklarte de liksom grunnen. Og da forstod de meg veldig, veldig godt. Og da sa vi til alle kjennene, så vi finner ut hva vi skal gjøre på det fri året, eller du da. Og da snakket han kanskje stått av meg på lappen, og han sa, ja, det var helt fint. Har du tenkt å bli etter, etter skolen, noen studier eller noe sånt? Når jeg for eksempel planer å gå barndom, men så etter begge to, så kan jeg egentlig ta en utdannelse som barndomsarbeider. Men også vil jeg ta en annen utdannelse etter det, og det er pedagogikk, barnepedagogikk. Pedagogikk, og jeg vil liksom jobbe med mennesker og barn generelt. Hvilken studie gikk på helse? Ja. Hvorfor har du droppet ut av skolen? For først er det ikke droppet ut av skolen, bare tatt ut til valg og ta fri år. Drikker du? Dessverre ja. Ja. Hvordan kronesykken er du? Jeg har da ledig og hatt det siden jeg var 4. Så en del. Tjener du på noe på sosiale medier? Ikke enda, men jeg som sagt har utviklet da mine sosiale medier, så jeg tjener ikke mye penger på sosiale medier. Synes du at koronavaksinen var vond? Nei, men bivirkende var ikke så jævlig, men jeg ble slapp dagen etterpå. Eller 2 dager. Så på nett hele dagen. Men jeg fikk jo covid for 1 måned og 1 måned siden. Og da slipper jeg å ta dose 2, og jeg har hørt av mine veninner som har tatt koronavaksin nummer dose 2, syke bivirkninger, fy faen, de var ille. Jeg synes på dose 1 var veldig ille, men på dose 2 var det veldig. De fikk liksom influensa. Hvordan går det med kjærligheten? Veldig, veldig bra, synes jeg. Ja. Ja, det vil jeg bare si. Så det var egentlig de spørsmålene jeg tenkte å svare på i dag. Jeg håper du likte det. Ta stor tommel opp. Abonner selvfølgelig på kanalen min og kommenter videotips, for det setter jeg veldig stor pris på. Og liksom poste meg, liksom snart jeg sitter videoer mer i uka da. Så kommenter selvfølgelig over det vil jeg si i vloggen mine. Det setter jeg alltid stor pris på. Følg meg på TikTok, Insta og litt snapper i kameran. Og da snakker vi med oss i neste video som er på søndag, der forklarer hva som skjer med vloggen og hvordan det går generelt med meg da. Så, ha det!